Da er det på tide å vise dere litt om lenker i en wiki. Jeg finner tilbake igjen til siden min som jeg opprettet i en tidligere video. Og nå har jeg lagt til litt ekstra tekst, for nå skal jeg vise lenker. Jeg går inn på redigeringsknappen, og da har jeg valgt tre forskjellige lenker her. Jeg foreløpig ikke lenker det opp enda, men jeg vil at folk skal kunne sjekke været på Yr. Og så vil jeg at folk skal trykke på ordet startsiden, så skal de komme til forsiden av wikien, og så vil jeg at de skal lese litt mer om begrepet gull. Først det jeg skal gjøre, nå skal jeg ta og markere det jeg vil skal være trykkbar tekst. For eksempel, sjekk været på Yr. Og da markerer jeg det og trykker på link, den knappen her oppe. Da har jeg tre forskjellige faner. Den første fanen gjør det mulig for deg å lenke opp internt i wikien, hvis du har en annen side som du vil lenke til. Og den her er den eksterne, hvis jeg skal peke til en nettadresse som ikke er min egen wiki. Eller jeg kan legge opp til en e-postadresse, den bruker vi ikke. Men jeg vil at folk skal kunne sjekke været på Yr, og da må vi ha nettadressen yr.no. Og det er også lurt når du peker til en ekstern side at du ber lenke om å åpne seg i en ny fane. Så slipper du å navigere deg vekk fra nettsiden eller wikien din. Add link. Da ser du at det nå ble en pil som viser at du peker vekk fra wikien. Jeg kan jo for så vidt sjekke om denne her fungerer, men jeg vil vise hvordan du skal lenke opp til startsiden først. Gå til startsiden. Da markerer jeg det ordet jeg vil skal være trykkbar. Trykk på link. Denne gangen så skal jeg ikke på nettadresse, men jeg skal internt i wikien. Og jeg skal peke til en side som finnes, altså startsiden. Her under page name, så velger du hvilken side ordet skal peke til. Og i Wikispaces så er det Home som startsiden heter automatisk. Trykk på Home. Her åpner jeg ikke nytt vindu, for da blir det veldig mange faner som åpnes når du er i samme wiki. Add link. Og en tredje jeg skal vise, det er internt i siden, eller i wikien det også, men det skal peke til en side som ikke finnes enda. Nå vil jeg at folk skal kunne trykke på ordet gull, og så skal de kunne lese mer om ordet, men den siden har jeg ikke opprettet enda. Men det kan jeg gjøre enkelt med å trykke på insert link igjen, etter jeg har markert ordet gull. Og finner du ikke den siden som du vil at den skal peke til, så legg også merke til at den foreslår at den samme titlen eller lenketeksten skal peke til sidetittel. Og gull, den finnes ikke enda i lista. Jeg har bare fire sider, men ikke den som heter gull. Og hvis jeg bare rett og slett trykker add link nå, så oppretter den en peker til en side som ikke finnes enda. Når jeg da trykker save, så kan jeg teste ut de forskjellige lenkene. Først så vil jeg sjekke været på Yr, og da skal den åpne seg en ny fane. Det gjorde han. Jeg går til startsiden med å trykke på ordet startsiden, og da kommer jeg til Home. Trykker bare tilbake et hakk for å komme til samme side. Og så har jeg lagt opp en lenke til en side som ikke finnes enda. Og den er da gull. Og her vil du også få beskjed. Denne siden finnes ikke enda, men du kan lage den med å trykke på redigere.